bakom havet og forbi en øy. En hyggelig by hvor alle har det gøy. Full av eventyr og kos hver dag, og venner som gjør ting i lag. Men ofte er det at noe vil skje. Så våre helter, ja våre helter, heltene må dra i vei. Hvis det brenner er Birgitte der. Heder finner spor i all slags vær. Katastrofekråka, stakkars ful, han blir alltid blå og gul. For i alt mulig vær er heltene der. Se våre helter, ja våre helter, heltene må dra i vei. Byens helter. Billøpet. Nei, pass opp! Kom igjen da! Jiha! Det kaller jeg fart! Det var jammen spennende. Jeg ser gjerne et billøp til. Ja, men det er en stund til neste løp begynner. Vi må vente ganske lenge, faktisk. Og det er ingenting vi kan gjøre med det. Jo, nå vet jeg det. Vi kan arrangere vårt eget billøp her, midt i byen. For en glimrende idé, ordfører. Nå er dere klare til billøp i morgen. Jeg trenger hjelp av dere i tilfelle noe går galt. Ikke bekymre deg, Anne. Vi skal være på vakt. Ja, jeg skal passe på at alle følger reglene og at ingen jukser. Det kommer til å bli kjempespennende. Jeg kunne tenke meg å delta selv, jeg. Ja, men enhver konkurranse trenger noen som har ansvar for sikkerheten. Og denne gangen er det din oppgave. Det er allerede viden kjent hvem som er den raskeste bilen her i byen. Tusen takk, Anne. Hei, gutter! Ser dere bare står her og slapper av? Dere skal vel ikke være med i konkurransen i morgen, dere da? Men dere kommer vel og heier på oss, sant? Ja, heldigvis for deg så kommer jeg ikke til å konkurrere, for jeg har lovet å holde åpent i tilfelle noen av dere havner i grøfta eller får motorstopp. Jeg har også lyst til å kjøre billøp, men jeg har ikke noen hjul! Filleren! Med din sett vanlig uflaks hadde du nå kommet på siste plass uansett. Og Tommy, du er nok blitt for gammel til å delta. Nei, jeg får komme meg videre. Ses på premieutdelingen da! Hvis jeg var deg, ville jeg bygget en go-kart og gitt den gærningen en lærepenge. Jeg har noen planker og greier i verste som du kan bruke til å bygge den med om du har lyst. En go-kart? For en superfantastisk idé! Takk, Tommy! Dette rommet er fullt av gode greier! Vær så snill og slutt med den hamringen! Vi prøver å sove her. Vær stille! Ok, nå begynner billøpet om noen få minutter. Er alle sammen klare? Jeg har ikke fått blund på øyet i natt. En eller annen gærning hamret i hele natt. Ja, for en svekling. Opp med glugnen og din latsab. Nå er tiden inne. Klar, ferdig. Hei, vent på meg. Jeg vil også være med på biløpet. Tror du virkelig at du har en sjanse med denne her? Den har jo ikke engang motor. Men han trenger deg ikke motor for å vinne et biløp. Kråketærne mine er full av fart! Ok, innta plassen alle sammen. Klar, ferdig, gå! Dette er en tur i parken for en rask resebil som meg, vet du. Slipp meg forbi deg, Lise! Jeg skal ta igjen Ronny! Glem det, Stine! Jeg synes det kler deg å være der du er, bak lasteplanet mitt. Det var jo helt utrolig hvor fort de forsvant, Kråka. Ikke sant? De må da være utrolig sultne på å vinne den pokalen. Sultne? Når du sier det på den måten, får du meg til å tenke på deilige ting å spise. En baguette hadde vært virkelig godt nå. God dag, mine venner.
Dere ser helt utsultet ut. Kanskje jeg kan få friste dere med en nybakt baguett? Fortsett uten meg, du krokka. Jeg skal prøve å ta deg inn senere. Det er typisk deg, graveren. Altid i humør til å spise. Vi ses senere. Kanskje jeg skal spille en av deltakerne et lite puss, bare for å gjøre løpet litt mer interessant. Jeg er en snedig liten bil. Da er det bare å stelle seg her og vente. Æsj! Æsj! Hva er dette klissende greiene? Hjelp, jeg sitter fast! Ta det med ro, Lise. Det kommer nok snart noen som kan dra deg løs. Jeg må dessverre fortsette løpet nå. Ronny leder fortsatt, og kjenner jeg ham rett, og det tror jeg at jeg gjør. Er det han som står bak alt dette sølet? Ja, det har du helt sikkert rett i. Ok, fra nå av så heier jeg alt jeg kan på deg, Stine. Kom igjen, opp med farten! Lise, hvorfor står du og slapper av midt i gata her da? Vet du ikke at det pågår et biløp her? Åh, jeg vet godt at det er du som har gjort dette her. Tror du ikke at jeg ser sirupen på støtfangeren din? Nei, det er ikke sirup det. Det kan jo ha vært hva som helst. Hva som helst, men ikke sirup. Hara! Juksemaker! Åh, dette er grusomt kjedelig. Skulle ønske jeg hadde mulighet til å delta i stedet. Ja, jeg håper nesten at noen ringer inn en nødmelding, slik at vi i det minste kan kjøre ut og se. Nødmeldingssentralen? Ja vel. Ok. Ja, jeg forstår. Over og ut. Lise lastebil sitter klistret i noe klissent og kommer seg ikke løs. Birgitte, kjør bort dit og se om du kan få hjulpet henne. Jippi! Da får jeg i hvert fall kommet meg ut litt. Og Anne, kan jeg også få dra? Kanskje vi trenger å etterforske et eller annet? Nei, Peder. Jeg trenger deg her i tilfelle det skulle skje noe annet. Nå er det redningstid! Jeg er veldig fornøyd med det lille siruptrikset mitt. Kanskje jeg kan finne på noe morsomt jeg kan gjøre mot Stina også? Haha, en idé! Hei, Lise! Hvorfor har du stoppet? Jeg sitter fast! Ronny helte sirup i gata. Han syns sikkert at det er hysterisk morsomt eller noe, så se opp for fellene hans, kråka. Det høres ganske kjipt ut. Ok, jeg skal holde falkeblikket mitt åpent. Jeg tror ikke jeg er så langt bak ham nå. Denne racerbilen er ganske heftig, skjønner du? Ja, det ser jeg. Gi bånd gass, kråka! Det var rart. Banen går inn i dyrehagen. Ja, ja, de har vel forandret den eller noe. Hjelp! Hei, Stine! Skal du kikke på alle dyra, eller? Synd at Sofie har fri i dag. Du er nok nødt til å bli der inne en stund, da. Jeg burde vel skjønt at det var deg. Slipp meg ut, Ronny. Dette er urettferdig. Jeg skulle så gjerne slippe deg ut, Stine, men jeg har litt travelt akkurat nå. Jeg har en viss konkurranse jeg skal vinne, skjønner du. Men jeg er en hyggelig fyr, så jeg lover at jeg skal slippe deg ut etterpå. Det kommer til å bli synd på deg når jeg får tak i deg, altså. Ok, snakkes. Seriøst. Lise, hva har skjedd? Jeg sitter fast i noen klissete greier. Tror du at du klarer å få meg løs, Birgitte? Ja, det er klart det. Jeg bare spyler det bort. Her kommer vannet. Tusen takk skal du ha. Bare hyggelig. Men skynd deg nå, så tar du igjen de andre deltakerne. Jeg er redd jeg allerede ligger alt for langt bak. Jeg gir meg. Jeg håper bare at Stine og Kråka kan slå den lille slubberten Ronny. Ronny? Hva er det han har gjort? Vel, det var ikke jeg som helte en kanne sirup i gata. Aha, jeg skjønner. Vi får høre hva juryen har å si om dette. Bli med meg bort til stasjonen, så venter vi på ham der. Opp med hodet, Peder. Jeg er sikker på at du får rykke ut på en nødmelding ganske snart. Nødmeldingssentralen? Ja, jeg forstår. Ok, vi kommer. Over og ut. Peder, Stine er innelåst i dyrehagen. Skynd deg borti til å hjelpe henne ut. Hurra! Endelig! Nå er det redningstid! Ja, Stine, kom igjen da. Stine så litt sinnet ut, synes jeg.
Håper hun forstår at det bare er en morsom spøk. Hallo, Ronny. Så du leder billøpet, hæ? Ja, det er vel ingen overraskelse? Klart det. Jeg sa jo tidligere i dag at jeg skulle vinne. Du har vel ikke glemt det? Nei da, så klart ikke. Nei, jeg får komme meg videre. Er det en pokal som venter på meg i mål? Forsiktig, ikke kjør for hardt. Motoren kan ryke. Neppe. Det skjer bare med gamle bestefarbiler, det vet du. Uff da, det der hørtes ikke bra ut, Ronny. Kom, så skal jeg hjelpe deg. Hei på deg, Stine. Hva er det som har skjedd her? Det er den juksemakeren Ronny sin skyld. Han lurte meg til å kjøre inn her, og så stengte han porten med en kasse. Skjønner. Dette må vi undersøke nærmere. Å, takk! Sånn. Bli med meg bort på stasjonen, så skal vi høre hva dommeren har å si om dette. Jeg klarer ikke å gå et skritt til. Jeg tror jeg gir meg. Hva? Ronny? Har du gitt deg du også, eller? Nei, jeg kom bare på at det er veldig lenge siden jeg har hatt motoren på service. Og forresten så hadde jeg ikke så veldig lyst til å vinne det billøpet. Så det sånn. Kråka, ta disse gamle rakettene og fest dem til go-karten din. Tipper de gir deg nok fart å komme deg over mållinja. Raketter? Tror du det virker, altså? Klart det. Bare fest dem godt til go-karten. Hei, bare et øyeblikk. Kalles ikke det joks? Overhovedet ikke. Alle andre har jo motorene deres, mens Kråka bare har beina sine. Det er helt rettferdig. Takk, Tommy. Hold på hatten. Vær så god her. Jeg mener, Ronny har jukset så mye at det ville vært helt feil om han vinner, ass. Vi skal høre hva Ronny har å si om alt dette når han kommer i mål. Juks og fanteri er absolutt ikke tillatt i denne konkurransen. Se alle sammen. Her er det vist noen som flyr i mål. For en tur! Vi har en vinner av konkurransen her i dag. Katastrofe Kråka! Bra! Vant jeg? Yippie! Jeg vant! Og herved erklærer jeg at Katastrofe Kråka sin go-kart er den raskeste bilen i byen. Tusen takk! Og Ronny, siden du er så glad i å flytte på kjegler, utnevner jeg deg herved til konkurranserydder. Det stemmer, Ronny. Og når du er ferdig, skal du få en premie som jeg tror du vil like. Helt kanne med sirup til odel og eie. Byens helter. Campingproblemer. God morgen, Preben Post. Her kommer jeg med dagens levering. Ja, oi, det var mye post. Jep, i dag blir du ekstra opptatt. Du store verden. Vi må sette i gang hvis jeg skal rekke å levere alt sammen i tide. For en vidunderlig dag. Kanskje den nye soveposen min kommer i dag? Det hadde vært helt perfekt. Jeg tror kanskje Preben Post er på vei. Ja! Hei, Preben Post. Har du noe post til meg i dag? Ja, det har jeg. Hurra! Den nye soveposen min! Nå kan jeg dra på camping. Camping? Ja, ikke sant? Når man sover ute i naturen og fisker og kanskje leser en god bok. Men det viktigste er å grille pølser over et sprakende koselig bål. Nam, nam. Det høres gøy ut. Men litt farlig med det bålet. Hva hvis ilden sprer seg? Nei, man må bare være forsiktig og huske å slukke bålet etterpå. Vel, jeg må forte meg videre. Ha det bra. Takk skal du ha, og ha det. For en fin sovepose. Jeg bør gjøre meg klar så jeg kan dra av gårde på den supre campingturen min. Ja,
Hvor kan pusen være? Jeg har ikke sett deg på flere dager, jo. Likevel så er det noen som spiser maten hennes hver kveld. Merkelige greier. Pusen? Pusen? Åh. God morgen! God morgen, Preben Post! Åh, hei dere! Peder og Birgitte er så flinke. De gjør alltid mange modige og gode ting. Jeg skulle ønske jeg også gjorde noe veldig viktig. Hei, gikk treningen bra? Vel, jeg var den raskeste. Det var du vel ikke. Jeg var i ledelsen kjempelenge. Men vinneren er den som kommer først. Dere er begge raske. Akkurat som det skal være. Hallo alle sammen! Hei katastrofekråka, hvor har du tenkt deg? Jeg skal dra på camping rett utenfor byen. Jeg skal grille pølser og sånt nå. Jeg ville bare si at jeg dro nå. Det er topp, men vær forsiktig med pølsene. Du husker at du må slukke bålet, ikke sant? Ikke bekymre deg, Birgitte. Så klart! Vel, naturen kaller. Ha det bra! Ha det! Happa-dibidu, happa-dibida, for en rolig og solfylt dag, tra-la-la-la-la. Nei, men hallo, Preben Post. Har du noe til meg i dag? Ja, mel, gjær og masse bakepulver. Ah, fantastisk. Takk, akkurat det jeg trengte. Klart det. Dette lager du nok noe godt av. Ha det, Preben Post. Ha det bra. Vi er så heldige som har Preben Post. Uten hjelpen hans hadde jeg ikke klart å bake noe som helst i dag. Mel her, og soverpose der. Åh, jeg skulle ønske jeg kunne hjelpe noen i stedet. Og gjøre noe viktig. Åh, men alt jeg gjør er å levere post. For et perfekt sted å campe. Skogsluften. Dette er livet. Kanskje jeg bør samle litt ved til bålet før det blir mørkt? Nei, det er lyst litt lenger. Jeg leser i stedet. Hva var det? Maur? De kiler. De biter. Kutt ut da, teite maur. Jeg kan ikke campe her. Jeg må dra et annet sted. Ha det, ekle maur. Ja, da skal vi se om denne fisken også blir borte. Men jeg kan ikke stå her og bekymre meg nå. Jeg har åker å passe på. Jeg må få planta noen nye frø snart. Jeg håper de kommer med posten i dag. Men hallo, Preben Post. Du har vel ikke noen frøpost til meg i dag? Hei, Tore. Ja, jeg har noen sekker med frø. Fantastisk! Tusen takk skal du ha, Preben Post. Ja, hvis du sier det så. Den postbilen der, altså, han er litt av en fyr. Uten hjelp av til Preben Post så hadde jeg ikke fått planta frøa mine i dag, det skal være visst. Nei, på tide å jobbe. De frøa vil ikke plante seg selv. Dette stedet er enda bedre. Ingen maur vil forstyrre meg her. Så, nå skal jeg ta og fange en stor fisk. Nei, for en søt liten frosk. Heisan, frosken. Der er enda en. Flere frosker. Dere er så bråkete. En hel her med frosk. Hjelp! Jeg kan ikke campe her heller. For en dag. Mel til Benny, frø til Tore, peanøtter til Sofie, motorolje til Tommy. Hallo! Preben Post! Vent da! Denne pakka lå igjen på brygga. Den ble sendt til feil sted og må returneres til nabolandsbyen innen i kveld. Jeg skjønner. Ja, ok da. Tusen takk, Preben Post. Ha en fin kveld da. Uff, å kjøre helt til den andre landsbyen i mørket. Vel, hvis jeg kjører med lysene på, så blir det kanskje ikke så skummelt. Jeg er mett og fornøyd.
på tide å sove. Men først må jeg slukke bålet. Hei, fisken er borte. Pusen, pst, pst. Er du der, eller? Hei, så rart. Hvem spiste fisken da, hvis det ikke var pusen selv? Jeg tar og slenger på en ny fisk der, så får vi se om den er borte i morgen også. Nei. Men nå er det leggetid. Hva var det? Spøkelse? Bare ei ugle. Hva nå da? Så klart. Det var bare vindmølla. Det er så mørkt. Kanskje jeg føler meg bedre hvis jeg prøver å synge en liten sang. Det var en gang en bil med post. Tut, tut, tut. Han kjørte rundt i vind og blåst. Tut, tut, tut. Oi, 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 det er godt og varmt her. Det lukter røyk. Det brenner! Nødmeldingssentralen? Jeg forstår. Vi kommer med en gang. Over og ut. Hør etter. Det er en brann ved Katastrofekråkas campingplass ved siden av vindmølla. Dere må dra dit med en gang, for nå er det redningstid! Flammer overalt! Fort! Opp i et tre! Tut, tut, tut. Oi, hva er det? Det brenner der borte. Hjelp! Noen trenger hjelp! Hjelp! Preben Post, hjelp meg! Hva kan jeg gjøre? Jeg er jo bare en enkel postbil, jeg. Kråke, jeg skal redde deg! Hopp ned på taket mitt! Hold deg fast! Går det bra? Ja, bare et par svidde halefjær. Sånn, brannen er slukket. Jeg var vel ikke så flink til å slukke det bålet. Vel, du må alltid være ekstra forsiktig når du håndterer ild. Uansett, det gikk jo bra. Ja, takket være Preben Post. Endelig gjorde jeg noe bra, akkurat som dere. Hva mener du? Vel, i stedet for å bare levere post, hjalp jeg faktisk noen. Preben Post, du hjelper andre hele dagen. Hva? Gjør jeg? Det gjør du vel. Tenk på alle i byen som trenger alle de tingene du leverer til dem. Det har jeg ikke tenkt på. Ingenting ville fungert hvis ikke du leverte post og pakker til folk. Apropos post, jeg har en pakke som må kjøres til den andre landsbyen. Jeg må forte meg. Ha det! Vel, Kråke, er du lei av å campe ennå? Ikke i det hele tatt. Nå vet jeg om det perfekte stedet å sette opp campen. Hvorfor tenkte jeg ikke på dette stedet før? Det er ingen maur her. Ingen frosker og ingen skumle lyder. Og så er det helt trygt å lage bål her. Vel, jeg tror det er på tide å sove nå. Kan du slukke bålet, Birgitte? Klart. God natt. God natt. Det er en bil i dette land, tut, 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 som er tøffere enn noen mann. Tut, tut, tut. For en deilig morra. Du store rustne høygaffel. Fisken er borte nå igjen. Pusen? Hæ? Hvor er du, pusen? Der er du jo. Hvor har du vært da? Jeg savner deg.
Hoisan! Kattunger! Ja, det forklarer hvorfor du har vært så opptatt, pusen. Velkommen alle sammen. Jeg må bare få tak i mer fisk igjen nå. Byens helter. Skattekartet. Dette er enda bedre enn salami. Hva har vi her? Dumt å kaste flasker rundt sånn. Folk kan skade seg. Det er noe inni den. Hva kan dette være? Heisan! Pølsepetter! Hei, Fred! Vet du hva dette er? Nei, se der! Du har funnet kaptein Burgers gamle skattekart! Et skattekart? Oi, ja! For cirka 200 år siden seilte kaptein Burger rundt i dette området. Han samlet en stor skatt. De sier at han gjemte skatten et eller annet sted her. Ja, men hvordan kan vi finne den skatten? Ifølge kartet bør du gå etter en stein, et tre og et kryss. Skatten er begravd der krysset er. Jeg vil trenge hjelp med gravingen. Ikke se på meg. Jeg er for gammel for eventyr. Dessuten skal jeg fiske. Lykke til med skattejakten. Takk. Ta det rolig, Fred. Jeg må finne noen som er flinke til å grave. Og sånn. Det var resten. Bra jobbet, graveren. Jeg kjører og blir kvitt dette. Ses senere. Ja. Ha det, Lise. Det er vel på tide med litt mat. Hei, graveren. Jeg trenger hjelp med å grave opp en sjørøverskatt. Vel, jeg vil gjerne hjelpe, men det er på tide med lunsj, og det... Vi kjører forbi pølseboden min. Der kan du spise så mange pølser du vil. Ja, da tror jeg vi kan dra med en gang. Og det går mye fortere hvis du hopper opp i skuffa mi. Hva er denne skatten du snakker om? Vel, jeg fant kaptein Boogers gamle skattekart. Hvis vi kan finne den nedgravde skatten, kan vi bli rike begge to. Den er 200 år gammel, og jeg vedder på at den er full av gull. Så Pølsepetter skal dra på skattejakt. Jeg håper han finner skatten. Herlige brennmanet! Jeg glemte å fortelle dem en viktig ting om kaptein Burger. Ja, jeg er sikker på at Pølsepetter vil finne det ut før eller siden. Katastrofekråka, er du klar med stoppklokka? Klart! Alt er under kontroll. Flott! Hvis jeg slår den forrige tida, kan jeg ha en sjanse i løpet i morgen. Må bare klare en bra start. Ok, Ronny. Gjør deg klar. Klar. Ferdig. Kjør! Wow! Tok du tida? Hvor rask var jeg? Bare vent, så skal jeg... Hva? Stoppeklokka er borte. Borte? Den nye fine stoppeklokka mi? Nei! Men Peder, har du ikke fikset det ødelagte dørhåndtaket ditt ennå? Hæ? Nei, jeg har vært for opptatt. Men det nye har kommet. Det ligger der borte. Kanskje jeg skal spørre Tommy om å hjelpe meg å skifte det? Ja, du kan ikke snike deg inn på tyver når døra de skrangler så mye. Ok, jeg skal få fikset det. Nødmeldingssentralen? Jeg skjønner. Ja? Ok, selvfølgelig. Over og ut. Hør etter. Ronny har mistet den nye stoppeklokken sin. Tydeligvis forsvant den under merkelige omstendigheter mens han trente for et løp ved den avsperrede veien. Det høres rart ut. Han hørtes ganske opprørt ut, så dere må nok forte dere bort dit, fordi det er redningstid! Det er steiner og trær i parken. Hold øynene åpne etter et kryss. Ok. Der borte, graveren! Dette må være stedet! Alt stemmer. Begynn å grave, graveren! Ok. Hallo, Sam.
Hva er problemet her? Jo, jeg drev og trente, og kråka tok tida på meg, og så ble stoppeklokka mi bare borte. Ja, jeg mistet den på bakken der borte. Men jeg så bare borte et lite øyeblikk, så ble den borte. Et mysterium. Er du sikker på at det var der du så den? Helt sikker. Den lå akkurat der. Bare slapp av. Jeg er en ekspert på å finne ting som har blitt borte. Vi skal finne stoppeklokka di, Ronny. Ja, det hadde vært fint. Vi må være nøye, Birgitte. Men jeg kan egentlig ikke se noe her. La oss kjøre ned til industriområdet. Det kan hende noen der har sett noe. Graveren, jeg tror ikke skatten er her. Niks. Dette her er jo bare et tomt høl. Kaptein Boogle var en smarting, ja. Han må gjemme skatten et annet sted. Nå vet jeg. Det er sikkert steiner og trær ved Tores åker. Vedde på at den er begravd der. Til Tores åker! Tyven har ikke lagt igjen noen spor. Nei, det er merkelig. Du hadde den sist gang! Nei, det var du som hadde den. Det virker som Gunnar og Robert har et problem. Du hadde skiftenøkkelen sist! Hvor la hun? Hei, det var du som hadde den sist. Hallo, Sand. Hva skjer her? Robert er så uforsiktig. Han har mistet den nye skiftenøkkelen. Nei, det er Gunnars feil. Da jeg skulle bruke skiftenøkkelen, var den borte. Helt borte? Ja, forsvunnet. Borte, uten et spor. Gutter, slutt å krangle. Pedro og jeg jakter på en veldig kløktig tyv. Det ser som tyven har stjålet skiftenøkkelen deres også. Ja, ja. Jeg får vel be om unnskyldning da, Robert. Nei. Nei, jeg som bør be om unnskyldning. Kom igjen, Birgitte. Tyven gjemmer seg sikkert i nærheten. Denne gangen er vi på riktig sted. Jeg kan føle det. Begynn å grave her, graveren. Ok, jeg setter i gang. Vi har finkjemmet hele dette området uten å finne tyven. Kanskje tyven hørte den skranglete døren din og klarte å unnslippe? Du har antagelig rett. Kom igjen, vi drar på stasjonen og fikser håndtaket mitt. Nei, skatten er ikke her heller. Hva om kaptein Boogle begravde skatten på stranda? Ja, så klart, graveren! En skattekiste er sikkert veldig tung. Kaptein Boogle klarte sikkert ikke å dra den lenger enn stranda. Kom igjen! Ingen tid å miste! Hallo der! Klarte dere å finne den mystiske tyven? Nei, vi fant ingen spor. Men når Tommy har hjulpet meg med håndtaket mitt, vil ikke tyven klare å slippe unna. Det stemmer. Den skranglingen din skremmer jo bare bort alle sammen. Men hvor er håndtaket mitt? Å nei! Tyven må ha vært her! Ja, rart. Ingen har vært her i hele dag. Det er sikkert. Hvordan kan en tyv stjele ting uten at noen legger merke til det? Å, se! Vi må være på riktig sted! Endelig! Graverens skatten er vår! Skatten! Å, så spennende! Vi burde klare å åpne skattekisten med denne nøkkelen. Hei, kom tilbake! Nei, det treet er umulig å klatre i. Og jeg kan ikke nå den med skuffa mi. Hva gjør vi nå? Birgitte kan kanskje hjelpe oss. Denne var vanskelig å løse. En tyv som ikke legger igjen noen spor. Og som stjeler ting uten at noen legger merke til det. Jeg klarer ikke å løse dette. Hva om... Nødmeldingssentralen? Ja. Ja. Ok. Over og ut. Ikke si at tyven har vært på ferde igjen. Nei, Peder. Det var bare Pølsepetter og Graveren som har problemer ved stranden. Å, heldigvis. Og nå er det redningstid! Hallo, Sam. Hva skjer her? Skjæra tok nøkkelen min! Birgitte, kan du hjelpe meg opp i treet så jeg kan hente den fra redet til skjæra? Så klart jeg kan det, Pølsepetter. Ta tak! Kan du se noe der oppe? La oss se her.
Her er det noe. Ha! Nå får jeg tilbake nøkkelen min. Men nei, hva er dette? Fikk du tak i nøkkelen? Ja, og alt dette. Skiftenøkkelen til Robert og Gunnar og Ronny stoppeklokke. Og håndtaket ditt, Peder. Da er det ingen tyv, bare en tyvaktig skjære. Oppdrag utført. Kom igjen, la oss åpne kaptein Boogers skattekiste. Kanskje kista er full av gullmynter. Eller sjokolademynter. Nam nam. Ja, kista er tom jo. Åh, det var synd. Hallo alle sammen. Hei Fred, vi fant skattekista, men kista var tom. Ohohoho. Vel, jeg glemte å fortelle deg at kaptein Booger var en skikkelig skøyer. Han elsket å gjøre pek. Så det var aldri en skatt? Nei, alt var bare spøk. Åh, så irriterende. Nei, uten din hjelp hadde vi aldri funnet ut at det var skjæra som stjal alle tingene våre. Det stemmer. Dere er helter. Du har rett. Så smart av oss, graveren. Aldri så galt at det ikke er godt for noe. Det er ikke dere som har gravd svære høl i åkeren min. Og hullet i parken? Vel, ja. Ja, da får dere dra og fylle igjen de høla med en gang. Det kan ikke bare grave høl overalt, vet du. Hva skjedde med aldri så galt at det ikke er godt for noe? Det var bedre. Bare halvparten igjen nå. Og så må dere dra til parken etterpå. Hvorfor gravde jeg så svære høl? Åh, jeg skal aldri dra på skattejakt igjen. Woohoo! Wow! Det er rekord! Du slo persen din. Gjorde jeg? Hurra! Det betyr at jeg er klar for løpet. Ronny, det er olja lynet. Byens helter. Spøkelsesbilen. Hallo! God morgen. Hjelp! Åh, Ronny, det der var ikke det minste morsomt. Vel, jeg synes det var hysterisk morsomt. Du er håpløs, ass. Tenk om jeg liksom skremte deg på den måten. Vedde på at du ikke hadde ledd da. Jeg er alt for tøft til å bli redd. Vent, ass, jeg bare bølla jo. Stine! Blæ! Bra jobba i dag, graveren. Men nå er det på tide å dra hjem. Dra, du. Jeg skal sette opp noen sperringer før jeg ruller. Sånn at ingen faller ned i hullet ved et uheld. Ok, da ses vi i morgen. Ha det! Ha det! Ja, nå skal vi se. Ja, det kommer visst tett tåke snart. Og så er det fullmåne i kveld. Kanskje noen av oss skal treffes et sted og fortelle hverandre spøkelseshistorier? Vi må jo utnytte den skumle kveldstemningen. Oi, det er bare den beste ideen jeg har hørt. Jeg elsker spøkelseshistorier. Jeg kan en hel haug av dem. Bra! Jeg skal høre med katastrofekråka og Lise lastebil. Kanskje du også kan spørre noen? Jeg vet hvem jeg har lyst til å skremme, vet du. Ronny! Han skal alltid late som om han er så tøff. Se senere. Ha da! Vær så god, Benny. Dette er den aller siste melsekken. Nå er alle sammen lesset av. Takk, Kråka. Det var veldig snilt av deg å hjelpe meg. Nå har jeg mel, så det holder i ukevis. Hvis du kommer forbi i morgen, skal du få en bolle. Det skal jeg gjøre. Når jeg har fått lagt fra meg denne sekken, skal jeg bort til Tommy for å høre spøkelseshistorier. Har du lyst til å bli med? Spøkelseshistorier? Det er det mest latterlige jeg har hørt i hele dag. Spøkelser finnes ikke. Jeg ville aldri blitt med på noe så dumt. Jeg må tidlig opp i morgen og sette deg til heving. Og hvis jeg ikke får en rolig aften, så sover jeg elendig om natten. Malingen krøller seg. Spøkelseshistorier. Ok da. God natt, Benny. Ja, god natt. Hallo, her er vi. Hei, folkens. Er alle sammen kommet? Heisan. Nå er alle sammen kommet. Vi begynner.
Kom litt nærmere, så dere ikke går glipp av noe. For nå skal jeg fortelle dere historien om den blodtørstige baronen. En gang for lenge siden levde en liten landsby i frykt. Og fremdeles kan man høre de tunge skritta fra baronen som sleper seg sakte gjennom gatene med sine raslende kjettinger på jakt etter nye offre ved mørke, dystre, tåkelagte kvelder. Akkurat som denne. Hvordan går det, Ronny? Du er ikke redd, er du vel? Som om jeg skulle være redd for en gammel spøkelseshistorie. Det er da ingenting å skamme seg over. Jeg er veldig god til å fortelle spøkelseshistorier. Og bestefar var så flink til å fortelle spøkelseshistorier at han skremte vannet av seg selv. Det er sant. Hver eneste lille dråpe. Han måtte fylle på en hel bøtte. Hva? Ta det med ro, Ronny. Du har fortsatt vann på radiatoren. Hvis det er vel. Takk for i kveld, alle sammen. Nå er det sengetid. Takk for nå, Tommy. God natt. God natt. Bollene, bollene mine! Må ikke svi dem! Nå er jeg inne i granskauen, trøtt. Nå skal det bli godt å krype til køyse. Hva? Hva i all verden var det? Et spøkelse? Ingen baron så langt øyet kan se. Nødmeldingssentralen? Ja. Ok. Over og ut. Hør etter. Katastrofekråka har sett et spøkelse inne i byen. Et spøkelse? Det er vel ingen som er redde for spøkelser. Helt utrolig. Du er vel ikke redd for noen ting, du, eller hva, Peder? Niks. Ja, det hørtes litt rart ut, men kråka virket veldig sikker. Helt sikkert, men et spøkelse. Nødmeldingssentralen? Ja, er det sant? Uffa meg. Ok, over og ut. Hør etter. Det virker som om Lise lastebil også har sett et spøkelse. Jeg tror det er best at dere to drar av gårde umiddelbart og finner ut hva alt dette oppstyret er for noe. Du har rett, Anna-alarm. Det er viktig at alle føler seg trygge i byen vår. Klar for spøkelsesjakt. Ja. Nå er det redningstid! Hei, katastrofekråka. Hva er det som har skjedd her? Jeg så et spøkelse. Et ekte spøkelse. Det dro den veien. Hvordan vet du at det var et spøkelse? Jeg har aldri sett noe lignende i hele mitt liv. Det var hvitt og tåkete og bevegde seg på en merkelig måte. Ok, vi skal undersøke saken. Bare gå og legg deg, du, kråka. Tusen takk. Lykke til. Se her. Hva er dette for noe? Vel, det kan i hvert fall ikke være snø. Det ligner på et slags hvitt pulver. Kanskje det er spøkelsespulver? Neppe. Men jeg synes vi skal følge sporene og se hvor de fører hen. Enig. Vi følger dem. Ble du redd? Nei, hvorfor skulle jeg bli redd? Spøkelser finnes ikke. Det vet jeg også, men siden du er jente så kunne du hende at du ble redd likevel. Du var den som ble reddet av alle sammen. Og du er ikke engang jente.
Jenter blir ikke redde bare fordi de er jenter. Ok, unnskyld da. Se! Hjelp! Hva er det? Ikk! Et spøkelse! Her er det mange flere spor. Det ser ut til at spøkelset vårt har vært her også. Hjelp! Ikk! Hva var det? Høres ut som noen har problemer. Kom! Heisan, hva er det som skjer her borte da? Vi så et spøkelse! Dere også? Hvordan så det ut? Åh, det så kjempeskummelt ut, ass! Akkurat sånn som historien Tommy fortalte oss tidligere i kveld. Hvitt med kjettinger, og jeg er ganske sikker på at det ulte også. Ok. Og hvilken vei gikk dette spøkelse? Den veien! Mot byen! Vi skal nok snart få fanget dette spøkelse. Ja, det kan jo ikke være så langt unna. Ta det med ro, gå hjem og få dere litt søvn. Han er kommet for å ta hevn. Hjelp! Hvilken baron? Hvor er jeg? Hva er det du driver med? Milde makroner! Jeg er så vettskremt at jeg leker vann! Er det deg, Benny Baker? Tommy? Hva? Heisan, hva er det som skjer her da? Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror Benny kom hit for å skremme vettet av meg. Skremme deg? Så frekt! Jeg har slett ikke for vane å gå rundt og skremme vettet av folk. Det var heller Tommy som prøvde å skremme livet av meg. Hva er dette for noe kringleri? Og hva i all verden gjør jeg her ute? Ja, nå forstår jeg i hvert fall hvordan alt henger sammen. Ja, Benny. Jeg er redd du har skremt vettet av hele byen. Hva er det du sier? Noe så fullstendig latterlig. Jeg vet ikke engang hvordan jeg kom hit. Tommy må ha kidnappet meg. Jeg tror du må ha kjørt i søvne. Vi har fulgt sporene dine en god stund nå. Og du er helt dekket av mel, så du ser ganske skummel ut. Gjør jeg det? Ja, nå kan jeg se deg, Benny. Å nei. Jeg har ikke kjørt i søvne siden jeg hadde bittesmå julkapsler. Unnskyld. Ta det bare med ro, Benny. Nå vet vi i hvert fall hva som skremte alle sammen. Ja, vi har jo skremt hverandre med spøkelseshistorier i hele kveld. Ja, det er lett for at fantasien løper løpsk av og til. Jeg er glad vi klarte å løse dette. Men nå må vi komme oss tilbake til stasjonen. Og jeg får komme meg tilbake til bakeriet og sette en deig til heving. Ha det! Hei! Hvordan gikk det? Så dere noen spøkelser? Ja, det gjorde vi. Men så var det bare Benny Baker som kjørte i søvne. De hadde visst fortalt spøkelseshistorier hos Tommy tidligere, så alle sammen var allerede vettskremt. Ja, Tommy er supergod til å fortelle spøkelseshistorier. Det er bra at alt er tilbake til det normale igjen. Nå kan alle i denne byen sove trygt og godt. Heltene mine, hele byens helter, og alle spøkelsers helter! Jeg gleder meg til å spise en god frokost før jeg begynner. Hullet? Men altså, satt ikke jeg opp en sperring her? Eller... Ja, det er helt sant. Så dere kan jo selv tenke dere hvor redd jeg var da jeg åpnet øynene. Bu! Her kommer bakerbaron! Byens helter. Bursdagen ingen husket. Puh! Nå har jeg fløyet hele veien fra storbyen med Ronny sin blytunge bursdagspresang. Ronny kommer til å bli kjempeoverrasket. Han aner ikke at vi planlegger en overraskelsesfest for ham. Håper alle klarer å holde det hemmelig, da. Hæ?
Jeg gleder meg til bursdagsfesten senere i kveld. Ronny kommer ikke til å tro sine egne øyne når han ser hva vi har planlagt for ham. Ja, du skulle sett så overrasket bestefar ble da han fylte 100 og fikk et troll i eske i gave. Han ble så skremt at all malinga flassa av. Han ble helt hvit av skrekk. Ha! Jeg tror ikke Ronny kommer til å bli vettskremt. Bare gledelig overrasket. Sånn! Nå er det bare å gå hjem og gjøre seg i stand til selskapet. Se senere, Tommy! Den er god. Ha det! Yippie! Ops! Dekka mine begynner å bli litt slitt. Kanskje det er på tide å få tak i noen nye? Men slitte dekk skal ikke få ødelegge denne fine dagen. For i dag har jeg bursdag. Hurra for meg! Det dufter nybakte kaker. Benny Baker holder sikkert på å lage bursdagskake til meg. Jeg kjører bort og hører om jeg kan få en spakebit. Voilà! Kake til Ronny er endelig ferdig. Et mesterverk. Nei! Der kommer Ronny! Han må ikke se kaken. Da blir ikke overraskelsesfesten en overraskelse. Hei, Benny. Hva skjer da? Hei, Ronny. Ingenting skjer. Alt i orden her. Har du bakt noe som jeg kan få smake på? Kanskje en bursdagskake, for eksempel? Absolutt. Ingen bursdagskake, nei. Ok, da. Jeg får vel kjøre videre, jeg da. Ha det da, Benny. Ja, farvel da. Det var nære på. Heldigvis la ikke Ronny merke til kaken. Nå må jeg bare få kaken bort til selskapet. Nei, den nydelige kaken min! Dabbi-dabbi-do! For en nydelig dag! Jeg er nydusjet og klar for overraskelsesfesten til Ronny. Ingenting kan gå galt i dag. Hva er den lyden? Kakeangrep! Det er sannelig ikke så ofte man får bade i kake. Namme-namme! Den stakkars kaken min! Jeg kan ikke fatte det at Benny kan ha glemt at det er bursdagen min i dag. Hva er det? Kanskje Robert og Gunnar holder på med noe morsomt nede på industriområdet? Jeg kjører bort dit og sier hei. Kanskje jeg har en fin presang til meg også? Hvor mange ballonger trenger vi egentlig til bursdagsselskapet til Ronny? Det begynner å bli vanskelig å holde alle sammen. Der kommer Ronny. Fort! Ronny må ikke se ballongene! Gjem dem og lat som det pøsregner! Hei, gutter! Hva skjer da? Vi bare nyter det deilige solskinnet. Nei, jeg bare later som at det pøsregner. Jeg skjønner. Har dere muligens vært og levert en pakke ned i havna i dag? Kanskje en liten bursdagspresang eller noe sånt nå? Nei! Vi kjenner ikke til noen bursdagspresang, nei! Overhovedet ikke, nei da! Ingen presang? Ok. Nei, da skal dere få jobbe videre med hva det enn nå er dere har holdt på med. Snakkes, gutter. Kan jeg slå ned paraplyen nå, eller? Nordavinden er mye kraftigere enn jeg trodde. Men der ser jeg utkikks Ulrik. Det betyr at jeg kommer akkurat tidsnok til festen. Hva er dette? Ballonger? Nei! Presangen til Ronny! Typisk min uflaks. Nå får jeg aldri tak i den igjen. Jeg må få tak i hjelp før presangen synker. Sånn, flaggene er på plass. Da venter vi bare på ballongene og kaken og presangen. Og Ronny naturligvis. Han kommer til å bli kjempeoverrasket. Men jeg lurer på hvor Harald og presangen er. Han burde vært her snart nå. Tenk om han... Nødmeldingssentralen? Ja. Uff da. Ok, over og ut. Hør etter. Harald har mistet presangen til Ronny i vannet. Han er redd den kan synke rett i bunns ganske snart. Oi, da er det best vi skynder oss. Ja, dere må skynde dere bort dit. For nå er det redningstid! Så
sånn, et nytt mesterverk. Denne gangen skal jeg være veldig, veldig forsiktig. Dette går jo fint. Åh, nei, ikke igjen. Stopp, din dumme tilhenger. Åh, jeg gleder meg så til festen i dag. Ronny kommer til å bli veldig overrasket. Åh, en kake! Seriøst, hva er dette? Æsj, jeg ser fæl ut. Åh, men det er bare kake. Åh, og jeg som gledet meg sånn til festen. Nå må jeg gå hjem og vaske meg på nytt. Den flotte, vidunderlige kaken helt bortkastet. Åh. Hallo, Harald. Hva har skjedd? Jeg mistet kassen med Ronnys impresang ned i sjøen. Jeg er redd den skal synke rett i bunns. Kan du ikke bare plukke den opp igjen? Nei, tauet mitt er røket. Åh, vi må nok skynde oss hvis vi skal klare å få kassen opp før den synker. Det vil være synd å miste presangen til Ronny. Men hvordan skal vi få til det, da? Skip ohoi, det er landkrabber! Hvorfor henger dere sånn med nebbe? Har det skjedd noe? Hei, Fred. Takk og lov at du kom. Vi trenger hjelp til å få opp den kassen som du ser ligger og flyter der ute. Den kassen? Åh, da må jeg skynde meg. Den ser ut til å kunne synke hvert øyeblikk. Jeg er straks tilbake. Men hvordan skal vi få transportert kassen over til overraskelsesfesten? Kjør og hent graveren og Lise. De kan sikkert hjelpe oss. Ja, visst. Jeg er straks tilbake. Sånn. Nå har jeg satt en ny liten kake i bilen. Jeg skal ikke bruke den dumme tilhengeren igjen. Ok. Nå skal vi se. Ta deg! Hei, Lise og graveren. Fint at dere ville komme. Bare hyggelig å kunne hjelpe til. Se, der kommer Fred. Hei, Fred. Gikk det bra? Barnemat! Jeg har hatt større fiskegarn i min tid enn denne lille kassen her. Perfekt. Takk, Fred. Ja, da må jeg tøffe videre. Det står fisk og venter på meg. Kjør forsiktig. Ha det, Fred. Og takk for hjelpen. Og nå tror jeg vi må skynde oss bort til festen. Kom igjen, alle sammen. Vi kjører. Dette er utrolig kjedelig. Det er ingen som husker bursdagen min, jo. Ikke så mye som et kort eller en presang engang. Bleh, for en stusselig dag. Dette må være den dummeste bursdagen i hele mitt liv. Ah, jeg får vel bare dra hjem og feire bursdagen min alene. Gratulerer med dagen, Ronny. Verdens mest ensomme rånebil. Nå er jeg nesten fremme, og kaken er like hel. Pass opp, Benny! En kake? Åh, og nå er overraskelsen helt ødelagt. Overraskelse? Ja, kom igjen, Ronny. Hvor er han? Vi kommer for sent til festen. Kråka, hvor er du? Kom nå da. Hei, Tommy. Her er jeg. Jeg fikk kake over hele meg og var nødt til å dusje en gang til. Men nå er jeg klar til å dra. Sving deg på, Kråka. Her kommer han. Her kommer Ronny. Gratulerer med dagen, Ronny! Åh, en overraskelsesfest! Nå ble du overrasket, ikke sant? Ja, veldig. Jeg mener, jeg visste om det hele dag. Jeg ville bare ikke ødelegge overraskelsen deres, skjønner? Åpne presangen din. Wow! Ultra-racerdekk med ekstra super-duper-grep. Tenk på all den burninga jeg kan gjøre nå. Og for en stilig kake. Dette må være den beste bursdagen jeg noensinne har hatt. Og den er ikke over ennå. Vi har en overraskelse til deg, Ronny. Har dere det? Ja, visst. Bli med oss bort til kinoen, så skal du få se. Kom igjen, alle sammen. Og så spennende. Vi har tenkt å vise deg en fin gammel film som vi fant bortgjemt inn i et skap. Gratulerer med dagen, Ronny. Ok, snurr film. Det er meg, jo.
nei. Å, så søt du er. Søt? Nei, jeg er kul, jeg. Ja, der er det kul. Gratulerer med dagen, Ronny! Jep! Det var en kjempebra overraskelsesfest. Ja, og Ronny ble veldig glad for presangen han fikk. Jeg kunne også tenke meg ultra-racerdekk med ekstra superduper grep. Ja, Ronny tok noen alvorlige sladder her. Det kommer til å ta hele natta å få vasket bort dekksporene. Jeg synes vi skal la dem være der en liten stund, Birgitte. Hvorfor det? Ronny. Her kommer jeg, den raskeste kjerra i byen. Woohoo! Dette er den aller beste bursdagen jeg noensinne har hatt.